Visste du at Norge har verdens nest lengste kystlinje? Jeg har vokst opp ved kysten og vært fisker og sjømann i 13 år. Så jeg vet hvor ting har forandret seg på havet. Jeg vet også hvor sårbar og hjelpesløs man føler seg når man ligger i havet i påvente av hjelp. Men jeg har også opplevd den enorme lettelsen av å se redningsselskapet ankomme. Og den følelsen er mildt sagt ubeskrivelig. Kystberedskapen er viktig for oss alle, både til lands og til vanns.